Så om det er et spill som er utrolig undervurdert, så det er ingen andre ringere enn spillet Overwatch. Et utrolig morsomt spill som er både elsket og hatet av ekstremt mange folk. Spillet er utrolig populært også. Hvis du enda ikke har prøvd det, så må du ta og gjøre det. Spillet har utrolig mange forskjellige karakterer som har utrolig mange abilities, og du kan velge mellom spill med tank, DPS og support. Og akkurat nå spiller jeg veldig mye support. De har kommet med en ny support hero som heter Juno. Det har kommet en ny sesong. Jeg gleder meg utrolig masse. Abonner på kanalen, så hopper vi rett in game. Så vi kjører på et pushmap. Riktig nok ikke min favoritt. Oi, se der, her er battere med en ball, og han skal til meg. Han skal til meg, ikke til meg, ikke til meg, ikke til meg. Gidde ikke å dø. Ikke det hele tatt. Skal vi se en her, eller? Jeg tror ikke det. Du må sjekke av. Men nå er det bare å komme tilbake, for nå har vi to stykker også døva. Riktig nok ikke min. Nei, han er tilbake. Kom, Sauna. Jeg gidder ikke. Åh, han er så glad med han, eller fyren her. Fy flate. Hva vil den? Det jeg skal få ta oss å si da, riktig nok ikke mitt favorittmap eller mitt favoritt game mode egentlig, men det er for så vidt en grei game mode, helt ok. Dette er nye karakteren, Juno har et våpen her nå som kan både skade fiender hvis du skyter på fiender, eller heale dem du spiller med, lagkammeratene dine, hvis du sikter på dem og skyter på dem. Det er også en glide boost som fungerer enkelt og greit sånn som det her, og kan ikke gå opp eller ned, men kan cancel igjen for å komme nedover, og har en hover-modus som er veldig lik Mercy. Har også en hyper-ring som gjør at man får litt mer raskere moment enkelt og greit. Og så har man også pulsar torpedos som gjør at man kan heale og skade fiender. Sånn som jeg gjorde akkurat der. Bare healet mine venner og skadet ballen som var der. Han i ballen her er jo veldig keen på å ta meg ut. Virker det som ettersom at noen på en måte følte etter meg i en god stund. Vet ikke helt om jeg skal ta og prøve å pushe på en måte med dem, men jeg kan jo ta og prøve her nå. Vi får jo ikke akkurat pushe roboten her nå egentlig. Ok, bruker en ulten der. Den er grei. Tatt ut Lucio. Uff, akkurat ikke. Hvem er som pusher nå? Ingen som pusher. Jeg må ta som pusher, men så dumt da vi måtte overpushe sånn her, for da får ikke vi dyttet roboten, og det er på en måte det som er greia. Jeg skjønner ikke hvorfor du pusher, for å på en måte holde deg mye bedre, men kom igjen da, vi skal ta og pushe roboten, det er det hele game-måten går ut på. Skjønner at det frister med å spille. Help! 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 Divas Army! Nei, vet du, kom igjen da. Det fungert. Stratt med fungert. Ikke dø, mora. Jeg kjenner tilbake. I'll be back. Spring nå. Det kan du bare dritte i. Klarer ikke å komme meg dit, ass. Det skjer ikke, ass. Vær snill, Diva. Du trenger ikke å ta meg ut. Kom igjen, dum. Nei, ja. Nå kan det være greit. Greit at du kjører på, men det er du mot hele teamet, liksom. Ok. Får vi til å klare å ta ut, i hvert fall, Lucio her nå. Du skjøyte med laget sitt heller, så han vil ikke akkurat klare å heale. Kom igjen nå. Dø, nydelig. Kjempe. Kom igjen nå. Få flyttet den roboten her nå. Det er greit at vi på en måte har overtaket og på en måte holder dem på en måte i en choke og sånn her, men jeg får jo ikke akkurat gjort så veldig mye når det er som å pushe den roboten her. Kjører fortsatt diva. Kom igjen tilbake nå. Og hopper rett i diva nå når noen hit. Det er fortsatt greit. Dæven. Den skal jeg tjene meg på. Nei. Nå bare kom seg unna, ass. Med jo. Det er ikke noe vitser her, vet du. Kom igjen da, det har vi. Nydelig. Tok jeg killen hans da, det var jo ikke meningen. Altså, klarer jeg seriøst Junoen hans å ta meg i stedet for. Faen, hva sa det går an. Let's go. Prøv bare for å bruke litt denne ult her nå. Ulten går jo basically frem, den healer og både skal, den healer og gir oss damage boost. Sånn, kom igjen, ta den her nå. Bette meg ikke for å leve der, ass. Prøver å heale deg så godt jeg kan gjøre noe, Genji. Står liksom midt i det, midt i smørøyet. Kun meg som heal. Den er rei, fikk det til. Kjempe. Men hvis Mei har noe, ikke har abilitiesen sin klar, kommer hun til å dø veldig fort. Kom igjen da, få et Juno. Oslo, nydelig. Kjempe. Digger når de overpusher, for da får vi i hvert fall overtaket. For nå blir det en 4-mot for meg. Kom igjen. Gjennom en passe her nå. Gjennom en tar en passe der. Der, Creek han dø. Kom igjen nå. Han skal til meg, vet du. Og fikk en annen boost da. Det gjorde han også, vet du. Han fikk bedre med en annen boost da. Og da var det jo å snakke om da, skulle han selvfølgelig rett til meg. Det er greit da. Det er lurt å ta ut supporta. Der kjører dem av fulten sin, den er greit. Så kan vi kjøre den rett etterpå hvis det er ingen av oss som døver. Har du noen andre? Ja, ok, vi har fulgt opp her nå. Fullt sekk her. Kom igjen da. Oi, dæven.
Kom igjen nå, Juno, kom da, Juno, kom da, Juno, kom da, Juno, kom da. Juno, kom da. Den er det, takk. Thank you. Nå er min sikt i lønne, så er det greit å ha tiden vitt her nå. Ok, kom igjen nå, la oss prøve å få det bomben inn. De er veldig giret på push, det skjønner jeg godt. Litt vanskelig på en måte heal når på en måte vi ikke fokuserer så veldig mye på roboten og lagspillet der. Men vi kan jo for så vidt gjøre det ettersom at vi leder såpass mye også. Kom igjen, skal prøve å hjelpe oss så godt jeg kan her nå. Tenk. Litt vanskelig å på en måte gjøre noe heller, fordi at det er jo en counterpick. Prøv å komme tilbake, komme tilbake, komme tilbake. Get back. Gud, Jesus, sånn er jeg glad på en måte å overpushe bare for å ta ut meg. Kom igjen. Prøv å heal litt denne. Creep on, creep low. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Der har vi, der har vi, der har vi, der har vi. Yes, ulkehelten på Genji nå. Juno kan det, Juno kan det. Nydelig. Vi tar ut den, kjempe. Kom igjen da. Det som er et måte at vi har bobben så langt her nå, er at vi trenger egentlig ikke å flytte den, faktisk. Og nå er det en GG her. Nå er det en GG. Yes, deilig. Godt å vinne, ass. Det er seriøst godt å vinne. Så alt i alt, karakteren er utrolig morsom å spille. Det er uten tvil et frisk pust til spillet. Kjempemorsomt å spille karakteren. Kjente å bli utrolig mye morsommere ettersom at jeg får på en måte alt måte til å sitte virkelig i fingrene og virkelig danse med alle abilitiesen og bare ta og så gønne på. Kjør på. Jeg er jo egentlig en Batman, men Juno, kjempeartig, kommer sikkert til å prøve å på en måte bli enda flinkere med karakteren. Og så får vi se da, hvor høyt egentlig alt det her på rankingen tar meg. Så da vil jeg si tusen takk for å stå på videoen. Ta oss og like videoen og abonner på kanalen. Straks vi starter med en ny video. Ha det godt.